God morgen! Klokka er 10:55. Jeg har fått sovet ganske lenge i dag, noe som var veldig deilig, for det var liksom, det var planen. Men vi hadde fått en kommentar på gårsdagens vlogg fra en som heter Ina, om at hun ikke trodde vi hadde fått brevet hennes. Men jeg tror det er det som henger her, Ina. For det er fra i hvert fall en som heter Ina, så vi har fått det. Vi har vist det fram i en vlogg. Se så fullt det har blitt i rammen vår nå. Så tusen takk, Ina. Det var veldig koselig, for vi har fått brevet ditt. I posten i dag var det bare reklame. Det var litt kjedelig. Nå kommer liksom all reklamen om romjulssalget. Så jeg tenkte at jeg skal... Egentlig så var det ikke noen spennende greier, men jeg hadde fått en fra møbelringen, så jeg tenkte jeg skulle se på den. Og så har vi fått fra Tja, Elkjøp. Kanskje de skal ha noe bra tilbud på noen kameraer eller noe sånt nå. Ikke at vi har penger til å kjøpe det nå, men det går an å sjekke. Lefdal. De åpner 6:30. Jeg kan love deg, da står ikke jeg der, for å si sånn. Alt starter liksom 7 og sånn. Ekspert, et eller annet grei. Skal vi se hva det er her for noe. XXL. Nei, ikke helt noe for oss. Eller Skousen. Så jeg pleier å se på de sånne typer reklame, for det synes jeg bare er morsomt uansett. På tide å begynne å gjøre noe her. Eller, egentlig så er jeg bortskjent, for Guro har jo gjort det meste, men jeg skal få tømt oppvaskmaskinen og satt inn det nye, men jeg må sette på musikk. Jeg må ha musikk når jeg skal holde på. Så jeg tenkte det at jeg skulle bruke den høyttaleren jeg fikk i gave av jobben. Dette var den mest geniale tingen jeg har sett noen gang, for å være helt ærlig. Pluss at jeg digger det liksom litt sånn rose gold, det på toppen der. Så den er jo så utrolig pen. Pluss at jeg likte liksom det at det var lys, men jeg tror det her er faktisk en ting jeg har lyst til å ha i stua. Det kan hende jeg flytter den inn på rommet mitt, hvis jeg og Guro skal bytte rom, men jeg vet ikke om det skjer. Men jeg tror jeg kommer til å ha den i stua, for at den var helt genial. Men jeg har fått helt dilla på en sang fra den nye Disney-filmen Moana. Jeg har ikke sett filmen eller noe sånt nå, men jeg kom tilfeldigvis over noen av sangene fra filmen på en sånn Disney-liste på Spotify. Og det er en sang som heter You're Welcome. Det er han, The Rock, Dwayne Johnson, som synger den i filmen. Men hvis dere har hørt om musikalen Hamilton, han som har skrevet og spilt i den, han heter, hva heter han? Lin-Manuel Miranda eller et eller annet. Han har skrevet alle sangene til Moana-filmen. Og han er et sånn musikalsk geni, det er jeg helt sikker på, for at Hamilton-sangene er jo helt geniale. Men han og en som heter Jordan Fisher, som igjen jeg har, som spilte i Grease Live i USA, som synger som en gud han også egentlig, de har spilt inn en versjon av den You're Welcome-sangen, og jeg har fått helt dilla på den, for den er så utrolig bra. Så hvis dere liker litt sånn, jeg vet ikke, jeg blir så godt humør av bare melodien, så det er jo tekst selvfølgelig også. Men jeg synes dere skal gå og høre på den. Bare søk den opp på Spotify, eller dere kan søke den opp på YouTube også, tror jeg. Jeg vet ikke om det er noen musikkvideo til den, men det er i hvert fall, han ligger sikkert der. Men den er bare så utrolig bra, så den har jeg på repeat 1 nå. Og da skal jeg høre på den på den nye høyttaleren. Og så skal jeg få tatt oppvaska før Guro kommer hjem. Guro kommer hjem om 3 kvarter. Mamma kommer hit i 3-4 tida. Jeg skal helst ha fått dusja før det. Det skal sikkert Guro. Og så skal vi da filme glossyboksene. Jeg klarte ikke å la være, så jeg åpnet. Jeg har ikke åpnet glossyboksen, men jeg var litt spent på, fordi at pappen er jo, eller altså boksen, glossyboksen kommer i, er jo aldri rosa. Så jeg var liksom sånn, hvorfor er den rosa den gangen her? Og da ble jeg litt nysgjerrig på hvordan selve glossyboksen ser ut. Og den er jo så utrolig fin da. Og det er ikke noe å vise dere nå, for at glossyboksen kommer ut i morgen, og det gjør jo den vloggen her også. Så jeg fant ut at det er trygt.
Vi må opp på posten og hente en pakke for farmor. Så jeg måtte klippe meg. Hva er det for noe tull, da? Jeg som ikke hadde planer om å gå ut døra på flere dager, men det gjør ikke noe. Frisk luft er bra. Det kommer til å være veldig rart å ikke skulle være sammen med familien Gullager i dag. Vi har jo hatt den tradisjonen egentlig så lenge jeg kan huske, for å være ærlig. Men det er jo også veldig forståelig at de har lyst til å starte, altså ikke starte, men altså de har jo på en måte familier som de skal være sammen med også. Men det er bare, jeg er jo veldig tradisjonsmenneske, så det er veldig rart for meg å plutselig ikke skulle være sammen med dem på lille julaften. For det har alltid vært veldig, veldig koselig. Men samtidig så skal det bli veldig koselig å starte vår egen tradisjon sammen bare vårs, liksom, da. Det er tide med uke 23. Nei, men Erland, du synes da. Hva er det for noe? Det er en foundation, da. Er det en foundation? Det er Isadora Nude Sensation Fluid Foundation i Nude Sand. Altså, jeg tror kanskje ikke at fargen er så gæren, kanskje. Men det her er jo den dummeste prøven jeg har sett ever. Hvorfor det? Altså, kanskje ikke. Jeg tror du får hvertfall et par bruk ut av den der, hvis ikke mer. Den her er alt for mørk. Nå vet jeg at du ikke skal teste foundation der, men jeg har på følelsen at den her kommer til å bli alt for mørk for meg. Kanskje den passer til mamma? Det er ganske risky da, å putte foundation i... Jeg skal jo innrømme at flaska var jo dritsøt. Ja, men det er liksom med tanke på at du kan jo aldri i verden liksom treffe alle. Nei. Men, Pia, men jeg synes det er kult, ja da. Nå er det bare én disk igjen å åpne her. Men jeg skal selvfølgelig åpne 24 der, ja. Mm. Jeg holdt på å si, jeg skjønner ikke, for du skal åpne 24 her, men vi begynte jo på hver vår kalender. Vi gjorde det, den her er så lett nå, det er bare papp og plast. Jopp. Jeg gleder meg skikkelig til å filme den der review-tingen, ja, altså. Mm-hmm. Sånn, så er det da... Vi tar sjokolade først. Det er en stjerne. Jeg har et spørsmål. Vil dere at vi skal ha med review av sjokoladekalenderene også i den videoen, eller spiller ikke den noen rolle? Let us know. Do not show me the money! Jeg har sagt det nå to ganger, og begge gangene som vanlig, så... Å, herregud, og du klager på meg? En nisse! Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det så høyt. Men vi kan jo ikke få... Vi kan ikke vinne 750,000. Men du må krysse ut den siste candy cane, for det har vi ikke gjort. Nei. Så der har vi jo vunnet. Så vi har vunnet 50, og... Eller vi har vunnet 200, var det det vi fant ut? Mhm. Ja. Og så er det da i morgen, da. Spennende. Kanskje det blir en liten premie da også. Jeg har utrolig nok ikke på meg morgenkåpe og håndkle på hodet når vi skal åpne dette greiene her. Vent litt. 23 her. Det er så mye sånn at alle står sånn. Ja! Har du spist sjokoladene mine? Nei, men de datt ut i går, og da kastet jeg dem. Ja. Ikke det at det er noe gærent, liksom, for at jeg fikk en bil. En bil? Bil. Kult. Og så tar jeg nissekalenderen. Ha! Den var ikke brun! Jeg hadde blitt skikkelig skuffet om jeg hadde fått brun i siste luka mi. Ja, for nå er det bare den der igjen, og den er stor. Så den skal vi dele i morgen. Men det er jo din luke, da skal vi jo ikke dele den. Ja, men jeg har fått i alle de store nissene. Ja, men det er jo sånn som skjedde fordi vi delte din sånn som vi delte din, da. Jo. Det er jo ikke din feil, det.
When You Wish Upon a Star. Åh. Kult! Neglelakk. Jeg vet ikke hva det her er. Ikke neglelakk. Jo, det er neglelakk. Yay! I fargen... Det har blitt skrapet bort. Ja, ja. Han er rød. Rosa, rød. Jeg synes han ser oransje ut, jeg. Ok. Gjør han ikke det? Det er litt sånn rød-oransje. Ja. Det er ikke noe farge jeg kommer til å bruke i jula. For å si sånn. Nå tar jeg på å legge den opp igjen. Da skal vi snu den. Se nå. Bare to luker igjen, og de skal vi åpne i morgen. Så, nature loving... Ingredient. Juicing. Body rocking. Something. World. Something. Goodness, skal du sikkert stå der. Mm-hmm. Ng. Changing. Skal vi åpne to? Body shop. Gud, å redigere videoen til i morgen. Vi har åpnet glosseboksene. Og jeg er kjempefornøyd. Vi har tømt lys. Et eller annet sted. Mamma er her! Hei, jo! Hallo, hallo! God jul! Er du klar til jul, da? Ja. Ja, ja, ja. Veldig. Jeg kjenner at jeg er litt rastløs, men det er mest fordi at jeg går og venter på at jeg skal hente han gubben i lodda. Ja. Det går å tenke på... Ja, vi får... Ikke helt stoppet jeg med sånne strømpegaver i år. Jeg vil si sånn, det står en hel pose ved siden av deg der også, men det... Det er vel kanskje ikke bare til deg, det er vel noe til meg og Guru der også. Jeg hadde jo kjøpt julegaver til Guru, og så gikk vi inn i butikken, og så holdt Guru på å kjøpe seg det jeg hadde kjøpt, så måtte jeg si fra at det kunne hun ikke kjøpe, så da la jeg den i strømpa i stedet. Ja, nå er det kvelden før kvelden. Mamma har satt seg i spa-stolen. Mm. Jeg skjønner ikke. I love it! Oh god! Hva er det? Den er veldig våt. Ikke drypp i øynene? Nei. Nå må du lokke ned da, skjønner du. Kanskje det, kanskje. Det blir kaldt nå. Ja, men kaldt, ja. Hva skal det? Vi skal prøve en maske vi fikk i glosseboksen, og... Skal den brøtte, sier jeg inn? Nå blir den blå skal ut, tror jeg det var. Ja, det må jo være det. Ja. Så altså den glatte skal ut? Ja. Ja. Lokk igjen øya. Er det blå? Lokk igjen øya. Ser ut som mannen med hjelmasken. Da. Nå lukker munnen. Hello, hello. Å fy faen, det er kaldt. Er det meningen at han skal liksom ligge inntil? Mm. Ja. Nå skal jeg jo ligge på. Ja, men så skal jeg liksom... Tressen min på. Ja, ja hva står det på pakka da? Ja, det har jeg ikke lest. Nei, ikke sant, for all del. Ja, men Guru sa jo at du hadde prøvd den før. Ja, men jeg husker, for det er lenge siden det. Jeg har lest den. Men det er iskaldt. Ja, altså, det er så kaldt at det er nesten litt ubehagelig. Ok, men Guru, jeg tror du må hjelpe meg å få den på, så må jeg hjelpe deg å få den på. Ja, ja. Det betyr at jeg kan ikke lukke opp øynene nå, sånn. Jo. Øya dine er jo i det hølet, da. Ja, men... Det er ikke sikkert det. Det er så veldig enkelt, hatt jeg på å si. Du får lese på pakka. Hvor lenge skal jeg sitte? Prøv å lukke opp. 15 minutter. Prøv å lukke opp, ja. Da er ansiktsmaska på. Jeg vet ikke helt hva jeg syns. Jeg fikk litt sånn... Ikke panikk, men jeg fikk litt sånn når Guru tok den på meg, for jeg syntes det var skikkelig ekkelt. Men nå som han er på, så bryr jeg meg ikke, men det var litt sånn ekkelt å ta den på, synes jeg. Jeg liker ikke å ha ting
over på en måte munnen og nesa, altså det er jo ikke over her, men jeg hadde bare følelsen av det når vi tok den på, så jeg ble sånn, nei, så jeg niholdt i håndleddet til Guro. Men nå har den sittet på i 15 minutter, cirka, så da er det vel på tide å ta den av. Skal du det? Ekkelt, ekkelt. I! Og så skal man da massere, for nå er det rester igjen, det skal masseres inn i huden. Er det bare meg, eller har jeg blitt fryktelig rød? Det viser seg at Pia ikke tåler denne ansiktsmaska, så jeg har blitt mer rød enn forfrisket, for å si det sånn. Det ser dere best her, på det flotte skillet jeg har fått. Og så ble jeg veldig sånn rødfalmet her, så vi får jo krysse fingrene for at dette gir seg før, eller at det blir bedre i morgen. Ellers også, rød matcher årstida, og det er på å si, sesongen. Men tror ikke jeg kommer til å bruke denne ansiktsmasken igjen. Det var da den her. Vi fikk den i glosseboksen i dag, som dere også kommer til å se i løpet av dagen. For vi har jo lagt ut den i dag også. Men note to self, denne tåler ikke Pia. Da sier vi natta. Natta. Fra rødtryne og de to normale. Selv om... Ja, du er rød. Ja, jeg... Ja, det er fint at vi ikke skal pynte for seg noe sånt i morgen. Ja, nei, det er en helt vanlig dag. Jeg bare, altså det ser ut som jeg har vært ute i sola i dag. Concealer. Ja, det ser ut som du har fått, ja. Det ser ut som jeg har solen. Her, vi er bort på solkysten. Ja, det er det du sier da, vet du. Ja, vi er bort på solen. Der ble jeg så solvent i går. Ja. Men vi skal gå og legge vårt, for Guro skal opp tidlig på jobb i morgen. Noen som vil si at vi skal opp tidlig i morgen, for vi skal ta strømpa før Guro drar på jobb. Så derfor så går vi og legger vårt. Det har ikke blitt så tidlig som vi kanskje hadde tenkt, men så for klokka er snart 11:30. Ja. Kvart over 11, på en lille julaften. Ja. Koselig lille julaften. Åh, i morgen er det julaften. Ja. Yay. Yay. Så vi ses i morgen. Ha en fortsatt fin, fin julaften. Ja. Og så koser dere masse, for det skal vi gjøre. Hele dagen. Og så god jul. God jul! Natta! Mwah!